Camilla? Er døra åpen? Den er jo ikke åpen. Åh. Hvordan er formen din? Den er veldig bra. Din? Den er ikke bra. Jeg har noe jævlig ødelagt, jeg. Jeg husker ikke når jeg gikk på noen gang. Nei. Åh. Jeg var ute i går. På en ny åpning av en lambar på House of Nerds. Og det var gratis alkohol, så ja. Jeg er ikke helt til 100 nå, så det er sånn. Åh, det klør. Æsj, faen, jeg har svarte hår på leggene, ass. Jeg la ut et bilde på Snap i går med Dennis, hvor jeg skrev at hvis vi får 1000 screenshots, så skal han være med i en episode med under dyna. Vi fikk 1700, tror jeg, hittil. Så er det jævlig bra. Æsj. Grunnen til at jeg vlogger i dag er fordi jeg skal på spa-weekend med Nordic Pro. Det blir sinnssykt gøy. Jeg har egentlig veldig dårlig tid, fordi klokka er 3:15, og jeg skal være der 5. Vi drar 5 med buss til Holmsbu Spa og skal være der hele helgen. Så disse vloggene her kommer mandag, tirsdag, onsdag, tenkte jeg da. Ja. Så det blir gøy. Vi skal på yoga og shit. Jeg sa til Kim i går, jeg har så lyst til å ha med Camilla. Sånne ting her er ikke så gøy om jeg ikke får ha med Camilla. Det er sånn, hun har akkurat kommet tilbake og så bare, ha det! Så drar jeg. Men halla, det var et litt finere fjes enn det dere fikk se i sted. For sånn da. Jeg vet ikke hvor tydelig jeg sa det i sted, men jeg skal på spa-hotell-weekend med Nordic Pro. Og så skal vi sove i hytter, og vi skal på yoga, og vi skal svømme, og vi skal drikke, og vi skal spise taco, og vi skal bare gjøre masse gøy. Så det gleder jeg meg ekstremt til. Dette er det første Nordic Pro liksom sånn tur jeg har vært med på. Siden jeg er ganske fersk i Pro, da. Og noen av de som skal dit, som jeg vet om, er Tina, Bea, Ellen, Hanne-Martine, Kristine, Truls, Marius, manageren min, Tara. Ja, vi blir en hel bunch med folk, hvertfall. Og det blir sykt koselig. Hei! Det er så mange Nordic og Pro og alt sånt som jeg ikke kjenner. Så det ble veldig hyggelig å på en måte bli kjent med flere i det samme nettverket som meg, da. Så ja, nå skal jeg ta trikk og T-bane til Nydalen. Og så skal jeg kjøpe meg litt mat og sånn. Og så ses vi. Hei, Pips, nå er jeg på kontoret, og jeg gikk med Bea hit, for jeg møtte henne casually på... Hva er det med? Det er jo møte på folk bare helt random. Det er sånn typisk Bea, som bare møter på alle helt. The Garden Inn, som er hva man kaller det. Ja, men nå er jeg i hvert fall på Nordic, og vi skal snart dra. Det er ikke så veldig lenge til. Hvor mye klokka egentlig? Den er 4:30. Oi, vi drar snart, ja. Oi. Oi, jeg drakk børn litt fort, kjente jeg nå. Jeg har kjøpt meg lasagne og fløtegratinert poteter. Sier du lasagne? Lasagne? Jeg sier lasagne. Det er lasagne, ja. Lasagne? Åja, jeg trodde jeg hadde feil. Lasagne. Hva sier de i Italia, da? Lasagne. Lasagne. Vet du hva man sier på portugisisk? Nei. Lasagne. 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 Det høres ut som Miranda Sings. Nei, faen. Ja! Hva slags fløtegratinert poteter er dette her? Det ser ut som tørka potetgull. Og det her betalte jeg 50 kroner for. Se dere! Så gøy. Ok, vi skal lade det prate ferdig. Nei, det er litt bedre enn GoPro. Ja, lyden er jævlig bra. Altså, jeg kan sette den på andre siden av rommet, så kan du sitte her og måne samtale, du hører det ganske greit. Det er derfor jeg er så fornøyd med det, for jeg er sånn veldig glad i å ha bra lyd, liksom. Ja. Det er like før vi drar, og vi ble plutselig jævlig mange her nå. Men det er gøy. Er vi snart fremme, Bea? Er vi? Ja. Vi har kjørt i... en time nå, ish. Trøtt, Kristine? Nei, jeg bare sitter sånn her, for det er sinnssykt behagelig. Så koselig det var her, oh my god. Kan ikke si jeg lett kunne bodde her, men det var veldig... Tacos in my belly. Jeg er så mett enda. Oh my god, det er båthavn, fy faen. This is so cute. For vi er fremme nå. Så var det ingen som responderte det. Nå sitter vi og mimrer på barnesanger. Juba, juba. Det var egentlig ikke noe. Ja. Det er så deilig. Juba, juba. Danser foran speilet. Nå er det deilig. Nå går det bra. Juba, juba. Hva slags andre sanger har vi da? Hit the road, Jack. And don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more. What do you say? Hit the road, Jack. Ja, ja. Du har noen ingen andre har.
har. Ingen er som deg. Vi tar det som det faller seg. Vi tar det som det faller seg. Men faen gidder en weekend på Holms bussball. Man kan sitte på bussen og game. Yes. Hallo. Thomas. Sånn er det å være på tur med youtubere. Jeg tror 50% av alle som er her har oppe kameraet sitt nå, og det... Sånn er det å være på tur med youtubere! Vet du hva, det er så fantastisk nydelig her. Look at this view! Altså, fy faen! Er du klar? Ja. Ja? Så bra! Oh my god! Se dere, fy faen! I helvete! Det er kaldt! Jeg skal sove på rom med... Jeg hørte ikke helt, men Tina, Bea, Ellen, Kristine, Hanna tror jeg, Johanne, ja, jeg tror det er vi. Så det blir veldig koselig. Se så koselig det er her, det er sånne små hytter. Kan du ikke slide ned på gelendret? Der ja, wow. Der ja, der ja. Hei Maria. Hei, Snippa. Jeg hørte du skulle spare milten din til den helgen her, Maria. Hei! Nå skal vi se på hytta her. Oh, this is exciting! Shit! Er det fint? Å, fy faen, det var fint da! Holy! Her, skal vi få det her? Ja! Jeg føler meg så beauty-guru nå! Så har jeg denne fra Stella, ja! Tulla. Jeg bare tullet, ingen jeg bare tullet. Det er ikke sånn jeg reagerer over ting. Det er ikke sånn jeg reagerer over ting. Det er ikke sånn jeg reagerer over ting. Er det finere rom nede? Fort, er det finere rom nede? Skal vi ned? Kom! Oi, ok. Jeg føler sånn at jeg er kåske. Det er et rom der og et her. Da skal vi inn. Ok, her. Det er enda mer goodiebagger, er det sånn? Yes! Hei! Det er enda mer! Nei! Wow! Nei! Wow! Oh my god! Hvem? Men hvem er det som skal sove med hvem, egentlig? Men det er flere youtuber her, jeg møtte nettopp på Erling. Eller jeg bare, hallo! Ja! Bea, skal vi sove her da? Så er det vi fire her nede. Bea, så sover vi der inne. Og så er vi liksom båtsgjengen her nede. Kjempegøy! Ja, og jeg må se hva jeg fikk i goodiebaggen. Oh my god! Hva er det her? Perfect. Ok, jeg viser alt sammen når vi har fått samlet det, fordi det var mye piss oppå. Oh my god! Jeg er så gira! Jeg bare, jeg er så gira! Det er så mye greier her, jeg blir helt sånn. Det er liksom hele boksen her nede. Her skal vi diske opp med det største nasje. Nei. Og vi kan prank-calle med hustelefon! YouTuber edition med hustelefon! Til de andre hyttene. Hei, jeg vil bare si kom til resepsjonen. Vi har hørt det her klager på... Oh my god, ja! Ja, rommene her... Dette var jo mye finere, da. Hva er det? Vi har mye mer utsikt, da. Ja. Jeg er for veldig varmt, da. Kan ikke vi bare stenge her, beina her? Her kan du sove, jeg skal ha for rom. Har dere kjøttet av goodiebagger? Ja. Ja. Det er to rom nede, og så vil liksom hele... Altså, dere fire... Altså, Johanne ligger sikkert her, da. Ja. Hvor er hun? Det er sånn boats... Skal vi bære, skal vi unboxe posen med mat? Hei! På deg! Eller hvem er det her sitt? Oh my god! Det var det som ikke var ulikt eller noe. Så jævlig godt, eller? Ja! Oi, wow! Nigatti! Nå skal du lage smak! Og jus og to brød! Avocado! En mango... Ja, mango! Jeg hadde smittet over sengen, og jeg bare tok bilder, bare fjellig! Men hva sier du? Jeg har aldri hatt sånn gutter. Damn! Damn, damn, damn. Nå får vi sunn frokost. Okay. Hvor er kjøleskapet? Er det her? Er det kjøleskapet? Vi kan godt bo her forever nå. Ja, samme her. Velkommen til The Crib. Nå kommer tacoen! Yay! Nå kommer tacoen! Yay! Det var ikke skuespill! Da vil dele ut hva. Her har du den. Jamaican jerk spices. Fikk besøk av noen random folk, jeg har ikke peiling på hvem dette her er.
Hva er det for noe? Er det kamera? Du bare tuller, vi Men hva, alle dager? Nei, men jeg kjenner Du kjenner, jeg er oppholdsfra Jæren. Vi har ikke sett sånn her. Hvor mange har du nå, Erling? Jeg vet ikke. Jo, det vet du. Du har jo en viss peiling på mange abonnenter du har. Det er faktisk 28.740. Ja. Du har ligget over meg ganske lenge. Men det går sikkert. Nå er jeg 27.000 straks. Jeg tror ærlig talt, jeg er ganske sikker på at Quality Muffin kommer alltid til å være over der. Har du noen filmer da? Junkie Air Spons. Nærbutikken Holmsbø. Og det en katt her. Nei, fy faen. Å, så kjent. Men da må vi jo... Men er det en annen butikken her da? Vet du. Nå skal vi spise noe vi kaller taco, eller hva dette her nå enn er. Så det blir veldig spennende. Disse flotte jentene her har stelt seg an det. Dette blir spennende. Der, ja. Nå så skal vi faktisk gå litt rundt ute for å besøke folk på hyttene. Bare fordi at vi kjeder oss her, egentlig. Så det er vel egentlig det jeg skal gjøre nå. Så derfor så tok jeg på meg genser, for denne genseren er nesten stygt ærlig. Der står du og snoker. Nei, det snoker faktisk. Jeg lurker faktisk. Er vi klare? Takk for at dere ventet på meg. Jeg bæsja. Men jeg er ganske kjapp når jeg bæsjer. Jeg bare låner med meg et kort. Det var mitt, så det går bra. Hjertelig velkommen til Hansbø Hotel Spa. Vi ønsker at dere skal ha et godt opphold hos oss. This information that you got... Det var mye morsommere å si det på kinesisk. Vi er på Hansbø Hotel Spa sammen med Nordic Choice Hotels. Ta ansvar og jobbe aktivt hver dag for best mulig bevare miljøet rundt oss. Skal vi skremme dem? Vi pranker dem. De sitter der. Ok, hvis vi går på... Det blir rundt hjørnet. Vi må ta på vinduet. Her. Det er det nærmeste. Skal vi bare dunk, dunk, dunk. Men hvor løper vi? Vi må filmes først hvor vi løper. Ok. Tell da. 1, 2, 3. Hvorfor løper du? Det er ingen som kommer. Jo, Truls leter nå. Truls. Nå kommer du nå! Så du oss? Herregud, hva så barnslig. Skjønner? Men de kommer til å se oss når vi løper, da. Jeg tar oss så! Hvor skal vi banke på? Ja, der er Martha og de, er det ikke det? Nei, Martha og de er her. Åja, men hva er de i midten, da? Tara... Ja, men var ikke Tara de lengst bort, du? Ok, da er det godt mål. Kan alle banke på alle greiene? Ellen, du tar den. Bea tar den, og vi tar den. Kan dere ta et hus hver, eller? Kan jeg ta den der bortes der? Hvorfor gjør dere det? Hvorfor det gjør det her? Hva er det du gjør? Kan jeg dere ta det bort i sted? Jeg vil nesten ikke si at det er oss engang, for jeg er bare sånn... Jeg er 23 år, så... Faen altså, vi var så smarte, og så selvfølgelig så snapper vi om det, så Thomas bare viser jo det var det dere snapper om det. Kan vi komme inn? Vi har det game, vi er ikke så smarte da, for å si sånn. Ring på spring på Snapchat og MyStore, det er ikke akkurat det beste å gjøre når du ringer på spring. Vi har gått og banket på alle hyttene bortover her, og så har vi knist som fukler vi i relingen. Men så legger vi jo alt ut på MyStore. Så det er jo ikke sånn. Så følg oss på Snapchat liksom. Dere har vært nede på... Og satt på liksom... Vi var nede og kjørte med Erling ned til Holmsbu. Ja. Eller handelgrad, men det var sånn ikke stengt i noen seks eller noe. Men det er jo rett her nede, liksom. Kan med svømmingen og spane og sånt? Det er rett her nede, svømmingen. Svømmeren. Det lyser blått, liksom. Men er det, men skal du svømme klumpen til morgen? Nei, ikke jeg. Jo, men er ikke det som skal på ettermiddagen? Jo, men vi skal trene, Maria skal trene. Er det dere som har bestilt Dolmios? Nei, Dominos, heter det. We wish you a Merry Christmas, we wish... Åh. Det er besøk. Nå er det plutselig også. Jeg ligger liksom fast. Noen har tatt sjokoladen. It's not here. What? Jo, det ligger her, Tina. Det lå opp i sidelomma. Å, ja. Har dere ikke nøkkel, eller? Har dere ikke nøkkel? Jo, jeg orker ikke å ta sånn. Du, dere har fått deres egen. Det går ikke, skal ikke gå ut for oss at dere har spist opp deres sjokolade. Dere har fått deres. Nå så har vi besøkt hytta til Marte og Kim, Hanna og Maria Sani. Jeg løper rundt på kameraet hele dag, og så spør Nelly, vlogger du i dag?
Nå er klokka 11:15, og jeg tenker at nå skal jeg sitte og jobbe litt. Og så skal jeg sove, fordi det er jobb klokka 9 i morgen. Så jeg må stå opp klokka 8, og så skal jeg varme, lage meg frokost. Trina, når skal du stå opp i morgen? Skal du på svømming? Skal du svømme, Bea? Nei, fy faen, tror du jeg skal bli? Da skal vi finne kvinner. Tror du jeg er med på det? Men er du med på å stå opp klokka 8 og lage frokost? Jeg står opp 7:30. Eller 7:30, da. Men, faen, litt. Men skal jeg liksom, nå skjønner jeg ikke om jeg bør egentlig sminke meg eller ikke, fordi vi skal ha yoga. Hva skjer etter det? Fag, tror jeg. Ok, da tar okay, men, faglig grad. Og så er det spa. Men hvor er det? Funger nettet der fortsatt? Nei. Åh, det var så bra. Vil dere si god natt? Natt da! Natta! I love you guys. Thank you so much for watching. Please subscribe and give it a thumbs up. Okay. And we'll talk to you later. Okay, dere, før jeg legger meg, så må jeg bare... Jeg tenkte jeg skulle vise dere hva jeg har fått i goodiebaggen. Jeg begynte å redigere på vloggen og sånn. Så ja, effektiv YouTuber. Ja, goals of the year. Ja. Det er en... Jeg vet ikke faen hva det her er. Jeg kan ikke sånn her beauty-greier, men... Et eller annet hair protection, i hvert fall. Veldig greit å ha. Og så er det shampoo og balsam. Recovery, altså... For slitt hår, så det må jeg ha, ja. Dette er en av maske fra The Body Shop, og den lukter, fy faen, den lukter, holy crap. Jeg åpner opp for den til å se. Så sånn ser den ut, og den lukter sinnssykt godt. Og så har vi noe som jeg trenger veldig, fordi jeg sliter sånn med å finne foundation som passer. Så her er det sånn for å få mørkere foundation, og her er det for å få lysere. Så det er nice, det er sykt nice. Her så hadde vi sånn, Kristine anbefalte den her, og hadde prøvd den her før. Og det er en sånn som fjerner kviser, og den er tydeligvis jævlig bra, så det blir bra, gleder meg. Her så er det sånn, åh, det her er så kult, det er sånn silikongreier, sånn du legger, dere har sett sikkert sånn masse youtuberer som har prøvd sånn her, som du legger over, nei, under øynene og sånn. Så det er nice. Det samme har vi fått i leppene. Sånn her, sånn vet dere, nice. Og så har vi fått body lotion til Zoella. Jeg visste ikke engang at hun hadde gitt ut et eget merke, så oppdatert er jeg. Så vi har fått en annen kost, vet du hva faen, innbrynn, nei, foundation, nei. Enskygge kost var det jeg skulle si, og så har vi fått en annen sånn her, peel exfoliate greier, sikkert til fese, jeg har ikke peiling. Så vi har fått en annen kost, en sånn contour brush ting. Så dette her. Forever Smooth Anti-Frizz Primer. Det er til håret, nice. Og så enskyldpalett. Så yeah, Tina sitter på rommet ved siden av her og redigerer, tror jeg. Du hørte meg. Jeg hadde tenkt lovenaske der, men ok. Men ja, jeg har faktisk satt natta, så nå må jeg si natta på nytt. Men nå skal jeg bare redigere egentlig, og så skal jeg sove, fordi vi skal opp tidlig som fuck i morgen. Jeg lurer på om jeg bare skal være ekkel og kaste snusen ut her, jeg. Ja. Oi! Det er smalt i bakken, gitt. Dere har nattbord mellom dere. Ja, Bea, vi sover ved siden av hverandre, vi. You like it cozy. Intimt. Ok, natta.